God kveld. Krigen i Ukraina går nå inn i sitt fjerde døgn, og vi ser alle bilder som gjør sterkt inntrykk og får rapporter fra en brutal krig. Ukrainske styrker kjemper tappert og yter motstand. Vi er vitne til en brutal angrepskrig mot Ukraina fra Russland og på mange fronter. EU, mange EU-land og land i Europa tar nå nye skritt for å yte hjelp til Ukraina og sørge for at denne invasjonen av Ukraina får konsekvenser for Russland, russisk lederskapet som må holdes ansvarlig og russisk økonomi. Og Norges holdning, den er klar. Vi skal stille opp for Ukraina, og vi slutter oss til de sanksjonene som er vedtatt i EU rettet mot Russland. Befolkningen i Ukraina lider. FN anslår at over 350 000 ukrainere er på flukt ut av landet. Tar man de internt fordrevne, så er det kanskje millioner av ukrainere som nå er på bevegelse bort fra sine hjem på grunn av krigen. Vi må møte dette kraftfullt, og regjeringen har besluttet å sette inn til 2 milliarder kroner for å avhjelpe den humanitære situasjonen og hjelpe mennesker på flukt. Dette vil utenriksministeren komme tilbake til. Så har regjeringen også i dag besluttet å fryse investeringene i Statens pensjonsfond utland i Russland og starte prosessen med at fondet trekker seg ut av Russland. Finansministeren vil si mer om dette. Så har også regjeringen besluttet å gi militært utstyr til de som nå forsvarer i Ukraina. Det er lang tradisjon i Norge for å ikke eksportere forsvarsmateriell til land i krig. Siden Stortingets vedtak i 1959 om at Norge ikke skal eksportere våpen til land i krig, så har dette vært regelen. Og det har vært en lov som har tjent Norge godt, og det er en riktig lov. Men det er også en lov som åpner for å kunne ta utenriks- og sikkerhetspolitiske hensyn i en ekstraordinær situasjon som vi har nå. Og vi har derfor kommet til at det er riktig av Norge å donere militært beskyttelsesmateriell til Ukraina. Vi har vurdert den listen som Ukraina har overlevert, og i dag besluttet at vi vil gi militært utstyr som hjelmer, beskyttelsesvester, annet utstyr som nå trengs når en voksen mannlig befolkning skal forsvare landet. Og så vil vi ha nær kontakt med andre land utover og vurdere om eventuelt vi skal gi ytterligere bidrag. Og vi gjør dette fordi det ukrainske folk nå kjemper for livet og friheten i en kamp mot en militær overmakt. De parlamentariske lederne i partiene på Stortinget er i ettermiddag blitt informert om denne beslutningen. Og så vil det være et møte i den utvidede utenriks- og forsvarskomité klokka 20.30, hvor ytterligere detaljer vil bli delt i konsultasjonen med Stortinget. Forsvarsministeren vil si mer om detaljer knyttet til donasjonen av forsvarsmateriell. EU har også i dag skjerpet de økonomiske sanksjonene på en rekke områder. Og det er klart for oss at sanksjoner er mest effektive når mange land innfører de samme tiltakene. Og det er naturlig for Norge å gjøre dette sammen med europeiske land gjennom vedtak som EU fatter. Og vi er i nær kontakt med EU og våre naboland om dette og i full gang med å legge til rette for gjennomføringen av denne omfattende sanksjonspakken. Jeg har i dag hatt samtale med presidenten i Finland, statsministeren i Sverige og forbundskansleren i Tyskland for å holde kontakt og formidle norske synspunkter. Utenriksministeren vil redegjøre mer i detalj for status for denne pakken, men jeg vil kommentere et par av dem. Det viktigste nye enkelttiltaket som er vedtatt i EU innebærer at en rekke russiske banker stenges ute av betalingssystemet SWIFT. Og Norge støtter dette og har i dialog med EU signalisert den støtten. Så har også landene i Europa og EU besluttet å stenge luftrommet for russiske fly. Norge har etter kontakt med våre naboland gjort det klart at vi vil også følge opp dette. Og så vil vi forsterke sanksjonene mot Hviterussland, som jo deltar i denne krigføringen mot Ukraina. Jeg vet at mange er urolige for den situasjonen som nå utspiller seg, de bildene vi ser, et land som er angrepet på den måten de er.
Regjeringen gjør alt den kan for å følge utviklingen sammen med våre allierte og partnere. Vi står støtt og trygt i NATO. I NATO så har vi et kollektivt forsvar som vi tar godt vare på. Og det er Norge opptatt av å følge opp også fremover nå. Og jeg har lyst på å si, særlig til alle barn, at de skal vite at vi arbeider for at vi skal kunne få fredelige løsninger, og at vi skal kunne leve trygt og i fred. Men det er viktig å sende tiltak og signaler som nå treffer det russiske lederskapet, de som har tatt beslutningen om å føre denne angrepskrigen, russiske selskaper og russiske økonomiske interesser. Det vil merkes i det russiske samfunn, og vi vil vise at vi ikke tar lett på dette angrepet midt i det frie Europa. Og så er det viktig selvfølgelig å understreke at slike sanksjoner også vil få konsekvenser for andre land, også for Norge. Det begrenser handel, begrenser utveksling, men det er altså nødvendig å gjøre dette i dag. Da gir jeg ordet til finansministeren. Tusen takk, statsminister. Og det er jo viktig å fortsette der statsministeren slutta. At det her handler om økonomiske tiltak og sanksjoner som skal treffe det russiske lederskapet. Og derfor så jobber han med en rekke økonomiske sanksjoner sammen med andre europeiske land og land som står oss nært. Og ikke minst at vi har den sterke alliansen vi har gjennom NATO. Norge har jo, vi er jo heldige på den måten at vi har Statens pensjonsfond utland og oljefondet. Ved årsskiftet var det cirka investert 25 milliarder kroner i det russiske markedet. Regjeringen ved meg som finansminister kommer til å sende brev til Norges Bank at den skal umiddelbart fryse alle investeringene i Russland, at man ikke skal drive aktivt oppkjøp eller andre type disposisjoner i det russiske markedet i morgen. Og at man skal starte arbeidet med nedsalg i det russiske markedet, med mål om å trekke oljefondet helt ut av det russiske markedet. Så dette er jo en av de vurderingene vi har gjort, nettopp fordi at vi ønsker å ha en veldig tydelig og klar tilbakemelding på at den type overtramp som man har sett den siste tiden, kan ikke aksepteres, og at det derfor er naturlig for Norge å trekke sine investeringer ut av det russiske markedet. Utenriksminister? Ja, jeg har i dag hatt møte med flere av de største humanitære organisasjonene i Norge. Og vi er veldig bekymret over krigføringens alvorlig betydning og konsekvenser for de som bor i Ukraina. Russlands krigshandlinger det førte store sivile tap, lidelser, ødeleggelser av infrastruktur som driver mennesker på flukt. Som vi har varslet, så vil Norge hjelpe det ukrainske folk, og vi bidrar med 2 milliarder kroner til den innsatsen. De humanitære behovene til folk på flukt og de som møter en vanskelig situasjon i hjemlandet vil bli store og omfattende. Men nå er alt veldig uoversiktlig og uforutsigbart. Med denne ekstraordinære bistanden til Ukraina støtter vi de humanitære aktørenes arbeid for de mest sårbare. Støtten er fleksibel slik at aktørene til enhver tid kan planlegge for innsats der behovene er størst. Vi har i dag også bedt om et hastemøte i FNs sikkerhetsråd for å diskutere den humanitære situasjonen i Ukraina. Og vi jobber nå intensivt med å innføre EU-sanksjoner i Norge. Vi kommer, som statsministeren sa, til å stenge norsk luftrom for russiske flyvninger. Dette gjennomføres av Luftfartstilsynet og vil skje helt samtidig med øvrige EU-land. Beslutningen ble tatt i nært samarbeid med våre nordiske naboland. Vi vil sammen med EU møte Russland med en historisk sanksjonspakke. Og den kommer i flere trinn. De nyeste sanksjonene kommer senere i dag og vil ramme Hviterussland, som også er delaktig. Sanksjonene vil ramme Russlands evne til å finansiere og drive sin krigsmaskin. Slik vil vi sammen med andre isolere Russland finansielt ved å ramme sentralbanken og ta en del russiske banker ut av SWIFT-systemet. I tillegg vil sanksjonspakken ha vidtrekkende konsekvenser for oligarker og enkeltpersoner som anses for å ha bidratt til den militære aggresjonen i Ukraina. En bred internasjonal respons er det som gir størst effekt. Norge har derfor helt siden Russlands okkupasjon
av Krim og destabiliseringen av Øst-Ukraina stått sammen med USA, EU og andre likesinnede land i reaksjonen på Russlands folkerettsbrudd. Og vi tar sikte på raskest mulig og iverksette tiltakene på norsk side. Og eventuelt nye tiltak som vil komme. Vi er nå i full gang med å gå gjennom EUs tiltak og beslutte hvilke skritt som er nødvendig for å gjennomføre disse tiltakene i norsk rett. Forsvarsminister. Takk. La meg først starte med å si at vi støtter Ukraina og står sammen med våre allierte i NATO. Tidligere i dag så var jeg på Gardermoen og for å se av gårde de norske styrkene som nå har reist til Litauen. Det er et viktig bidrag vi gjør også der for å vise solidaritet med våre allierte. Og vi er også beredt til å stille med ytterligere bidrag til allierte hvis vi skulle bli spurt om det. Det er avgjørende for alliansen at, å forhindre at konflikten sprer seg til NATO og sine medlemsland, og det er viktig at NATO møter disse utfordringene som vi står i på en robust måte og bredt og samlet. Som statsministeren sa, så har Ukraina også et akutt behov for materiell. Regjeringens beslutning er i første omgang å tilby beskyttelsesmateriell som Ukraina har bedt om, konkret forespørsel, som går på for eksempel ting som skuddsikre vester, hjelmer, den type beskyttelsesmateriell. Dette er materiell som vi kan sende raskt til Ukraina, beklager. Og så vil vi i nær dialog med våre nærmeste vurdere også om det kan være aktuelt med andre typer bidrag. Takk. Da går vi over til spørsmålet i plenum, og jeg ber om at hver redaksjon begrenser seg til to spørsmål. Da er det først NRK og deretter NTB. Spørsmål til Støre. Danmark og Sverige sender panservernvåpen til Ukraina. Vi sender hjelmer og vester. Hvorfor gjør ikke vi det samme som våre nordiske naboer? Nå opplever jeg at alle land i Europa har gått gjennom og sett hva de kan bidra med nå umiddelbart. Det har også vi gjort. Det vi har lagt frem i dag er jo en omfattende rekke tiltak. Og dette er ting som de har bedt om på sin liste, og som vi kan raskt komme i gang med. Dette har jo vært også en beslutning som har vært viktig å vurdere ganske nøye, fordi det er første gang vi da gjør dette, leverer militært materiell inn i en konflikt på denne måten. Vi mener det er ekstraordinære grunner til å gjøre det. Så får vi se litt på helheten hvordan å ha kontakt med landene rundt oss for å se om det er eventuelt ytterligere behov Norge skal følge opp. Spørsmålet til Vedum. For et par dager siden sa du at det ville være en ren symbolhandling dersom oljefondet skulle selge seg ut av det russiske aksjemarkedet. Hva har endret seg? Det som er viktig for regjeringen er jo at man i summen av tiltak skal kunne ramme den økonomiske og politiske ledelsen i Russland. Og da er dette her et av de tiltakene som vi mener er helt riktig. Selvfølgelig tenkte vi det nøye gjennom. Hvordan vil det her slå ut? Og derfor vi også sier at man skal selge seg ut over tid, slik at man vet hvem som også kan kjøpe de eventuelle aksjene. Og derfor er det viktig at vi nå har det prinsippvedtaket. Norge ønsker å trekke seg ut. Man ønsker ikke å være en del av den daglige handelen i det russiske markedet. Og at man da gir en klart signal til Norges Bank at de nå over tid skal selge seg ut, men selvfølgelig der også i samsvar med de sanksjonene vi vet der, for derfor er det viktig at vi vet også hvem som kjøper aksjene, sånn at vi ikke selger til noen vi ikke ønsker å selge til. Så derfor kan det ta litt tid, men det politiske signalet er krystallklart. Norge ønsker ikke investere og ikke være en del av det russiske markedet. Da er det NTB, og deretter kan TV 2 gjøre seg klare. Johan Fallnes fra NTB. Statsminister, vi vil da eksportere militært utstyr til en stridende part i en aktiv krig. Gjør det oss selv til en part i den krigen? Nei, det gjør det ikke. Vi er part i å ta avstand fra et militært overgrep mot et fritt, suverent land i Europa. En grov krenkelse på folkeretten på det mest alvorlige vis. Det er vi motstandere av sammen med et stort internasjonalt samfunn. Og så er altså Ukraina ikke medlem av NATO, og det betyr at NATO ikke er militært engasjert i Ukraina. Vi skal ivareta sikkerheten til de allierte i NATO på samme måte som vår sikkerhet er sikret, så er også de andre NATO-medlemmene som ligger tett på. Derfor har jo Norge, som forsvarsministeren overså i dag, bidratt til å styrke vårt nærvær i Litauen, som gir en trygghet og sikkerhet i Litauen.
Men det vi har tatt beslutning om i dag, og det ikke noen lett beslutning, det har vi brukt grundig tid på å gå igjennom, det at dette en ekstraordinær situasjon der et folk i Europa blir angrepet. Nå skal de mobilisere menn mellom 18 og 60 år. De trenger mye utstyr, og det kommer utstyr fra forskjellige hold. Det første vi nå har besluttet altså å kunne bidra med beskyttelsesutstyr som vi raskt kan få av gårde. Og det mener jeg da for å slå fast det at det ukrainere som kjemper denne krigen. Det de som blir angrepet. Det har tidligere vist til et stortingsvedtak fra 1959. Står det vedtaket fortsatt, eller har det nå falt? Nei, det vedtaket står, og det en del av en norsk lovgivning som har blitt praktisert. Stortinget har debattert det i 1967, det mye sånn arbeid rundt det i formuleringene. Men det også en lovgivning som gir en mulighet til å gjøre en utenriks- og sikkerhetspolitisk vurdering i en ekstraordinær situasjon. Og det det vi har gått grundig gjennom nå, mener at kriteriene for å gjøre et slikt, ta en slik beslutning oppfylt. Da det TV2, og deretter VG. Hvordan håper dere nå at denne sanksjonspakken skal ramme Russland, og det nok? Jeg har svart på det spørsmålet mange ganger, at jeg tror ikke president Putin slik han har planlagt denne krigen, og det vet vi jo nå. Vi ser jo systematikken det har gjort over mange, mange måneder, at dette endrer fra en dag til en annen, hans vurderinger. Men det jo nå tydelig for alle, også for russere og for en hel verden, at ukrainere gjør en heltemodig motstand, at de i stand til å bite fra seg. Og det får man også med seg i Russland. Det ser vi jo av signaler som kommer ut av det russiske samfunn. Og jeg tror det russiske samfunn får med seg at presidenten og lederskapets beslutning her om å gå til angrepskrig, det utløser en spontan og omfattende reaksjon. Og da må vi det viktig for vår del å kunne svare på den måten. Dette ikke akseptabelt, vi reagerer, og så får det også være et bidrag for at denne type invasjoner ikke lønner seg over tid, hverken politisk eller økonomisk. Hva skal til for at Norge vil vurdere å sende ikke bare beskyttelsesutstyr, men faktisk våpen og mer militært utstyr? Ja, nå det innspill fra mange land på dette, og det har jo vært det over tid. Så vi må jo danne oss et bilde av hva som situasjonen på bakken, som det heter, hvilke behov det og det gjør vi klokt i å ta litt tid å vurdere på. Det vi kan gjøre sånn helt umiddelbart, det det jeg har referert til i dag, og som forsvarsministeren har referert til, og det utstyr som de trenger. Så får vi se om Norge har annen type utstyr som det kan være naturlig å bidra med. Men det utelukket å sende våpen? Det ikke utelukket å vurdere andre typer materiell, det ikke. Takk. Da det VG, og deretter kan Dagbladet gjøre seg klar. Norge i en posisjon til å sende fredsmeklere? Vi skulle begge parter be Norge om noe slikt, så ville jo Norge aldri si nei. La meg begynne det som et prinsipielt standpunkt. Vi har ikke opplever ikke at det en aktuell problemstilling. Det kommer jo nå mange rykter om det legges til rette for samtaler tettere på i regionen. Og de det vanskelig å kommentere egentlig, for at mye av det en del av utspill i det som en konflikt. Men jeg har jo sagt tidligere at Europa har mange muligheter, mange prosedyrer, prosesser, organisasjoner som de kan bruke for å løse alle konflikter som på bordet, også denne. Og vi var jo tilhengere av å støtte opp under diplomatiske initiativ i ukene opp til forrige uke hvor angrepet kom, og vi mener det prinsipielt fortsatt. Men Norge ikke en spesiell situasjon, har ikke noe spesiell initiativ i den retning du sier. Og så bare bygge litt videre på det TV2 spurte om. Mener dere at hjelmer det viktigste militære materiellet vi kan sende? Hvorfor sender vi ikke eventuelt noe bedre hvis vi har det? Det på listen over det Ukraina trenger og ber om. Så det jo det samlete vi nå må se på. Her det et stort behov når de skal møte militær motstand som de gjør nå. Takk. Da det Dagblad, og deretter kan NTV gjøre seg klar. Brage Jord, Dagblad. Selv Tyskland, som har hatt en enda mer restriktiv linje når det kommer til våpeneksport enn oss, sender nå skarpe våpen til Ukraina. Det gjør også både danskene og svenskene. Er det lurt å legge seg på en enda mer restriktiv linje enn våre allierte?
Jeg tror du må danne et samlet bilde av hva allierte gjør, og hva Norge gjør samlet. Og det vi har lagt fram i dag er jo et ganske omfattende tiltak fra Norge. Da. Vi gjør jo også ting på områder hvor Norge er en helt spesiell situasjon, som med Statens pensjonsfond utland, for eksempel. Vi tar en lederrolle på det humanitære, og vi bidrar med militært utstyr. Men som sagt, vi ønsket å kunne ta denne beslutningen om at vi nå gjør en beslutning som under ekstraordinære omstendigheter åpner for å gi militært utstyr inn i en konflikt. Vi bidrar raskt med det vi har tilgjengelig og kan bidra med veldig raskt, og så får vi vurdere situasjonen slik den utvikler seg, om det kan være behov for annen type hjelp. Tidligere utenriksminister Søreide mener at det ikke står noen ting i veien for at Norge skal kunne innføre egne sanksjoner mot Russland. Hvorfor gjør man ikke det da? Ja, altså jeg skal ikke ta den lovdebatten med den tidligere utenriksministeren. Jeg tror det er viktig at vi nå i Norge søker sammen om det som er det viktigste, hvordan vi bidrar til effektfulle sanksjoner. Og for meg står det helt klart at når vi bidrar med det sammen med andre land, så har de størst effekt. Og så har Norge selvfølgelig full anledning til å treffe vedtak som finansministeren her forteller om, som jo er særegent for Norge, at vi da trekker vårt pensjonsfond ut av det russiske markedet. Men vi opptrer her i linje med det som vi har gjort tidligere. Vi står sammen med nærstående land, slik at det får effekt det vi gjør. Men bare for å legge til da, den tidligere regjeringen skrev jo, regjeringen har vurdert norske unilaterale sanksjoner som lite effektive som politisk virkemiddel, og som et brudd med en lang tradisjon for å kunne tilslutte seg sanksjoner og restriktive tiltak som er bredt forankret blant våre nærmeste allierte og handelspartnere. Og da gir hun i grunn rede for det som var den forrige regjeringens politikk, og som også er denne regjeringens politikk. Takk. Da er det NTV. Jeg har to spørsmål. Først til forsvarsminister. Hva slags militær utstyr skal sende til Ukraina? En gang til. Hva slags militær utstyr skal sende til Ukraina? Som statsministeren har sagt, og som også jeg sa, så er det beskyttelsesmateriell. Det har Ukraina konkret spurt om. De har spurt om hjelmer, de har spurt om beskyttelsesvester, og det er materiell som vi har tilgjengelig, og som vi raskt kan få av gårde, og som vi nå bidrar med. Og så vil vi vurdere, som statsministeren sier, eventuelt andre behov, og annet vi kan gjøre fortløpende. Andre spørsmål til Støre. Støre, folk her i Norge er litt redde for krigen mellom Russland og Ukraina, spesielt barn. Er det mulig at Norge vil bli rammet av denne krigen? Det er viktig for oss voksne, enten vi står her eller vi er foreldre, å snakke til barn på dette på en åpen måte. Jeg tror barn tåler å få gode forklaringer på at verden kan være brutal og også veldig urettferdig. Så det at du får et angrep fra et land mot et annet land, det er ikke Norge, men det er altså landet Ukraina. Det må vi forklare som urettferdig og brudd på spillereglene. Og det sier vi fra om, det reagerer vi på. Vi mener det er feil politikk, alvorlig politikk, og det får konsekvenser for den som gjør det. Det tror jeg barn kan forstå. Og så er det viktig å si at vi oppfatter ikke at det er noen trussel som er direkte rettet mot Norge, men da må vi følge med. Og det gjør Norge. Vi ligger der vi ligger, og vi følger med på hva som skjer utenfor våre grenser, enten det er på havet, eller det er i lufta, eller det er andre steder. Og så har vi et godt forsvar, og så er vi del i en større fellesskap med land som stiller opp for hverandre. Og det tror jeg er et budskap som må ende ut i at vi har trygghet i Norge, men trygghet må vi hele tiden jobbe for å ta vare på, og alle må bidra i det. Det må vi bidra med i det små i hverdagen. Men her har vi altså over på politikken mellom land, og da gjelder på mange måter min erfaring med barn, i hvert fall at en del av de spillereglene som gjelder mellom land, de er å kjenne igjen til det som også gjelder mellom mennesker, hvordan vi opptrer og hva vi gjør, og at det får konsekvenser når vi gjør noe som er fryktelig galt. Takk for svar. Da er denne pressekonferansen over. Tusen takk til dere som kom, og til dere som fulgte den.